fra her og kjøper jeg i. Jeg hadde husmøte i Atter Jesu navnet. At jeg har helt et ordentlig tørn ved rettlesing så gjerne i juli. Nå er Bibelen ført til prentinger for en vik så gjerne. Og jeg personlig har bare kvult med. Så gjerne ført til prentinger. Jeg var myndelig trøtter. Og så var det også en lykke som til man først til bare halta fru en måned at sett fra husmøtene og vi tar ikke helt i husmøtet men den er ikke rettlesingen i verden. Men og så vil de også halta fru bare fra ødlån men det kan man ikke altså. Två talare som jeg fylgjer vi hadde bare lukket som anmenning til at bibelesene kan man ikke kvila seg fra. Det er noe som man gjør kvant, det at det er lukka nøyet som at etta. Og så, i jar, så var det til lukka som, ja, nu leier det av morgen, du er trøytter og alt det til, men det er ikke noe husmøte til at det er nøyet. Begge vi at møtes, men også vi at ha breibrødingsna og samfunnet og ja, og særlig breibrødingsna, det sakner jeg, det er veldig viktig. Og øyne til å komme i året. Komme inn i året og møte seg, det er allnøyet. Så har jeg bedt om at signes er stund, salva med til at hos Bibelen om din fri skal senkes i mot hjärsta og bedt om din fri skal senkes i øynkvann som lustar, salva okkara, øyre for å høre det som tutt år taler og lærer og at vi innretter okken etter tusen vi trutja tusen anten kan vise okken fra årene. Her er jo bidt om at det som du giver meg å tale om i kveld at det ikke må være av mer, men at det som stender etter det må være at det som du vil ta fram, det som du selv lærer ut i Norge, at det skal bøyna ved, det skal rutta ved, og det skal tutt rujtje og tutt folk skal genga fram. Den veien som tutt år hever, som tutt år løser veien, kan man sige. At vi fylltja tutt år et ljøs av gøtemøyne, en lampa av veien. Så har vi lett seg stund til denne hentur og Jesu navn. Amen. Ja, I hei sørste leier det tutt og en kapittel av 30 i hese bøkene. The Answer Book. Men så tull i morgen så lukka som kom da til meg med en be og hoksa I at nei at börja hugsa om ting om nøygavner, så hugsa jeg lett å hitje på det i kveld. Lett å hitje på det i kveld. Hvert året sier om det. Vi kallar det nøygavner, men egentlig det et år som tender på Bibelen, så det alle Victor, nøygavner til det som vi sier om manna munne. Men King James øyde det the spiritual gifts. The spiritual gifts. Og jeg minnes det altså, ikke da man skal hitje i grikst, da man ikke do grikst, men jeg vet at det er pneumatikon av griskon, og pneuma så anden. Pneumatikon, det er mest, hvis man tog det til engst, bare spirituals, altså andligar gaver. Ja. Hvis jeg hitje i Lukas 3:16, her sier Johannes Døybaren, det skal køyre av. Det er nok så nekv, hvis vi skulle klare det. Det var ikke vi klare det til kveld, men fortsatt ikke. Hikk. Lyfte vi givi døpen vi halka andan og vi elte. Døpen vi halka andan og vi elte, vi munne Johannes Døybarans, og i Lukas 3:16. Her stendur, Lukas 3:16, sverre Johannes, seande vi til ødel, visselig at døype tikkum vi vattne,
Men ein mektigare enn kjemur, tvongina og forskjøm ikkje verdigur at løysa opp. Han skal døypa tikkun vi halk andanum og vi elde. Her har vi hørt nekvar tåsum til at her vi elde til slokkara. Det det som det fortapt å få i helvete, det er døpt i elde. Vi vil ha døpt i hellig andanum, det er døpt i elde. Men det passar ikkje, tog at dette lyfte, lat oss lesa det, at det var endur tidsi av Jesus sjálvun, og i Apostlana gjerningun 8:5. Apostlana gjerningar 8:5. Vi leser fra 4. Og verande savnaver saman vitt tøymon, bei tøymon, at tøy skulle ikkje færa sted fra Jerusalem, men boja etter 48 fægersins, som, sier han, til det var hørst av mer. Så sier Jesus, til Johannes sannelig døpte vi vattnet, men til skulle være døpter vi halk andan og ikke mengar det herfra. Her sier han aftur til Lukas 3:16, der som Johannes sier at jeg døpte vi vattnet. Her sier Jesus, Johannes døpte vi vattnet, men til skulle være døpter vi halk andan og ikke mengar det herfra. Men Johannes sier, vi halk andan og vi elde. Og igjen, hva hendte fyrste kvitsunnen? Ja, til vi ble øyne blæse jo. Her som lyftet vil oppfyllt, og gjerningen apostlene 2:8-4. Her var det tøy fyllt og finko eld og høtte, og der kom iver deg lukkas som i øynen pakka. Og tøy kvitsunnen dæveren var fullvis kommen, var det tøy alt vi øynen samljaume og i øynen plåse. Og brotteliga kom til at ljau fra himne, som er en susande mektig vinde, og ta fyllte huset her til vauru, eller det sautu. Her kommer Guds ande inn. Og ta byrstust tøymon, klovnar tungur, lykka som av elde. Etter heile ande som kommer, og han byrstust tøymon, og ta kommer klovnar tungur, til å si at akkurat som det skilles sundur, og ta settist oppa kvann av tøymon. Det er det første som hender. Anden kommer inn som en vinter, og så sutja de eld, akkurat som tungur, og ta settes du på kvann av tøymon, og så hender det i vers 4, og det var alt fyllt vi halka andan, og tauka til av øren tungun, så som anden gav tøym frambors. Så her hender det, som Johannes Døybaren tog seg i Lukas 3:16, anden kommer inn, ta en byrstus klovnar tungur lukka som av elde, som setast på kvanna tøymon. Hette pastor av tøy at de var døpt vi andan. Her få det andans fytle. Og det hadde omgang til finnje fyr, Jesus sendte der ut flere ferier, og han lei hendur av der, og ta han var opprisen, ta andan av der, og sier, tætje vi halka andan, men her hender det at han døyper der, vi halka andan, og ein pastor av tøy til at han få eld av seg. Etter en pastor av tøy at han få Guds kraft. Hvis vi færer atter til gjerninger apostlene 8:8, men de skulle få kraft etter at halvje anden kommet opp på tikkun. Og igjen, hva kom på tar? Eldur, lukka som klovnar tungur, lukka som elde. Det var det som settest at det høtte. Og her sier han i gjerningen apostlene 8:8, etter at halvje anden kommet opp på tikkun, så her tungur som settest opp på tar, og øysene halvje anden. Altså eldren her ikke helvetes eldur, eldren her andans eldur. Andans eldur, ja. Anden vil lustur i bøybene vi insum tinkun, vi vattne, vi olje, vi smør i øysene, og vi som digva, og øysene som eldur. En opptærande eldur. God okkar opptærande eldur, stendur i Hebreabrevnen 12. God okkar opptærande eldur. Så hvis eldren Guds høylaløgje, han Guds kraft, han en rønsande funksjon, det er også til at det å være filter, det andans virke ui tøymon,
Og til at tungene settes på tøys, til noe som virker vid tøymon. Sitter av tøymon til Heilig Andans virke vid tøymon, at han brukar det og tjenest. Anden ui okkon, han arbeider ui okkon, lærer okkon og som 1. Johannes brev 8:20 sier, eller 2:20, til det er ikke tørv at nekker med å lære det kun. Men salvingen som til det finnes fra hånden, hun skal, den samme salvingen, lære det kun alle loter. 1. Johannes 2:28. Klovnar tungur lukka som av elte, og til settes du på kvenna av tøymon. Og de var alt fyllt vid halgandan. Fyllt merker at de høyde halgandan uiser, hans virskan uiser til personligt, medan eldren uppjatøymon til at de høyde halgandan uppjaser, hans virskan viser, og til tjenastan, til kraft til tjenastu. Så myta, en myta til nekka som ikke satt. Myta nummer 8, at døperen vi halga andan for okkur tryggvandi, og eldren sipar til helvetes eld. Til en myta, som jeg har hørt nekvar annars utmerskare lærere som du har andre ting, men som ikke har hørt til hel på, eller ikke hørt det, men det er ganske ikke godt uttrykk, men som ikke har skil for det, ikke vet hva det er tås om, til det kommer til hese tingene. Henta myta her vi skriftene avduka som liggen. Apostlaner var døpter vi halga andan og vi elde. Så hvor skulle vi ikke være til? Sagt du, trøst du falsklærer vi vet ikke som tingene her? Lærer du falsklærer? Lærer du myter? Manna lærer om Guds ord som ikke samsværer vi Guds ord, så kan det lukka til utifra. Jeg geng inn i disse ting. Så er det egentlig stegg av utanfyr Guds signing, du gonger ikke inn i dødene, du vassar ikke ut i gibbrevøten, du kan være felster, du kan ha heilig andan, du kan ha heilig andan så nek som det du varst av innseklaver og at du hever av et liv, men du gonger ikke inn i gibbrevøten, kan man sige. Du gonger ikke inn i du gonger ikke langkur. Eller du fært ikke vujare. Jeg vet ikke akkurat hvordan jeg skal si det her. Du stekker opp, du går ikke inn i alle Guds signing. Myta nummer 2 at andlige gavnar bare var for jødaner. Men still tar vi si andlige gavnar, ta det nøye gavnar. At andlige gavnar var bare for jødaner, til jødaner søkja tekin og grikkaner visdom. Hatta stendur 4 Korint 8:22. Til jødaner søkja tekin og grikkaner visdom, så sier det her, hikk, God gav nøygavnar bare til jødaner. Til å si at apostlaner, men der var i Jerusalem, ta virka der visen tingum her, men ta i kyrkjan kommer ut til høytningakristen, ta ikke nei ut mål til at vi jo ikke jødar, vi høytningar, eller høytningafalkje, og vi har omgående sagt tekin, tu god til å give tegnene for jokken. At det passar overhøver ikke, og jeg har trutja grunnkjøvingar fyrir tog. Det første hvis dette passar, hvordan var det så andlige gavene rettlige virkner og virkner og i midtlån høytningakristen og i kyrkjene og i Korint og i Grekalandet. Altså vi tar 2 høyla kapitler, 4 Korint 12 og 4 Korint 14, som handler om nøygavner og rett bruk i kyrkjene og så videre. Her har vi lagt ut, her har vi lært av apostelen Paulus og i Guds ord hvordan det skal gjøres rett. Og her altså en kyrkje og i Grekalandet, i Korint, av alle plåsen. Og så at hvis en nøygavner var bare for jødene, hvor var det sånne utbrødder i Korint så? Og nummer 2, hvordan hendte så kraftager mittel høytningakristen i Galatia og i Grekalandet? Les du Galatia brev 3:5?
Galaterbrev 3:5 i Jesu navne. Galaterbrev 3:5. Jeg skal passe på ikke skuma meg for en god opp, jeg skal bare slappe av til minst lykka så godt. Han tessvegna som tjener til tikkun andan, og virkar kraftar gjerer tikkara mittlun. Gjer han til vi gjerningun lauarinnar, etla vi høyring troarinnar. Virkar kraftar gjerer tikkara mittlun. Det vil si at Paulus hei sjående veri her, og stående møgnjøtene, men han visste til at det hendur kraftar gjerir tar av mittlun, ta i åpenbart øysene ta det bauverkornøren til det var tar av mittlun. Så det hendur under her tar av mittlun, og i Galatia som øysene var og i Greikalandet. Og ta tria, kvosso og kvoi hei Paulus så prætika og gjørt under av sånne troboanarferun, rundt og i öllum til høytna heimenon, her han prætikar for høytningun og ståna i kyrkjur vi høytninga omvendingun. Altså Paulus før rundt, han var høytninga troboare. Og du sagt, allas den her som han fer, her prætikar han, og underhenta, og til ikke bare, han prætikar ikke bare for jødun, men du sagt det til døms i Rom, altså han kommer til Rom, han kallar fyrst saman jødanar, han talar for tøymon, men tar øysten i Rom sagt det at tar her til hjärsta. Men han var i Rom åpenbart til flere år, og en rikva folk blev omvendt her, øysten av hushalte Caesars, og så videre, du kan lese om det i Romerbrevet 16, at som han holdt seg her. Men hekk, det er færa til Rom 15, Rom 15. Her sier Paulus såleis, Rom 15, 18 og 19. Så jeg vil ikke våga mer at tala om nøkker av de tingene som Kristus hever ikke virka vi mer, til at gjøre høytningarna luttnar, vi åre og gjer. Han var ferdig ut med til høytningarna til at gjøre til luttnar trunner sånn, vi åre, han pratikar i åre, og gjer. Hva er det så hos gjernar? Jo, det stender i vers 19. Gjøknun mektig tekin og under. Vi kraft anda Guds, så at fra Jerusalem og rundt omkring at i Lyrikum har vi til fullnar prætika gledebåskap Kristus. Hvordan gjør han det? Jo, vi åre og gjer. Og gjerna var til at mektig under eller tekin og under, vi kraft anda Guds, hentum. Hver så i Lyrikum? Ja, jeg har en luttel enska King James her. Jeg slærte det opp i korstunnen her. Fann det av hver i Lyrikum er. Det bønt estanfyrir Adriatiska havet. Du hever Italia, så hever du her som ut det at du hever Romania og Moldova og til London her. I Lyrikum vestan for Grikaland, oppe mot Italia. Her i Lyrikum. Det så lengt som Paulus nærkant du før. Han før Jakob Little Asia, Ephesus og Thessalonika og Grikaland her. Han kom åpenbart inn i Lyrikum. Og han sier fra Jerusalem til her han fører han fra. Men han sier tro på han ferie var annars fra Antiochia og Syria. Så her vil jeg si at det passer ikke som jeg har hørt nekvar annars utmersker baptista-prætkumenn, amerikanskar, King James Only og alt det her, som jeg annars pure øyner vi. Men jeg har alltid sagt her at jeg har sagt hver en lust etter så jeg fisken og spyter bøynen ut. Det er sånne ting som jeg bare har sett, sjølvor og i Guds åre, og her at jeg finner smakka og rønt, og jeg vet hva Guds år lærer om de tingene. Og du kan lust etter annars utmerska om prætkumannen som du annars kan få nekv godt fra, men tar vita verset, hva det tar så til det komma til avsting. Ja, så røyner man bare ha nøyvitømmen og bare lette det færre.
Myta nummer 3. Vi færre jøgnes av mytene her for at skjautan ekra likner nyer, skjautan kaltar, kan vi säga. For søyan at kunna hitjo på sannløykan, så mytene avdugajar, så vi kunne etablera sannløykan andlige gavnar. Om vi klarar det i kvöld, eller må halda av fram neste fyr, til å få det suttja. Myta nummer 3. At andlige gavnar var bæra for apostlanar. Ja. At andlige gavnar var bæra for apostlanar, til at Paulus tåsar apostlatekin, og i 17 Korint 12, vi bør lesa det. Han nevner her til at sannlig var apostlatekin virka i tikra middelen. Han kallar det her apostlatekin, og de teknene vi leser som apostlene gjør, særlig Paulus, det var helt ekstraordinær. Det stender til i gjerningen av apostlene nøytjan alltid at God virka i særlig, eller særstøk kraftaverk vi Paulus, vi hånd Paulus her, så at fra hans likan var tidsin svartadukar og svintur, og det var lagt av det sjuko, og det bufrusk. Det var helt særligt. Det er kanskje apostlatekin, men det er mest ikke det, for det er særlig tekin kom henda vi apostlen, at ødeltegnene og alle andlige gavner bare reserveret til apostlanar og vid åndja og vinje. Det er mest ikke det. Til her man ser dobbelt, til her man ikke dår skilja sundur, som 17 Timotheus 2:15 sier, at vi skulle studera er så nokon vi kjenda gode, og en verskamann som rett døyler sannlagsåret. Og det òsne jo i her som tingene her, òsne her, at vi skulle rett døyla sannlagsåret. Hette en myta her, at andlige gavene var bare til apostlanar, av trimengrunden, eller tvøymon, tog at Jesus sier, at tegnene skulle fylja tøymon som tryggva. Ta i det færre ut av boa glede på skapen, fyrir kvarjun skapninge. Det sier Jesus og i missionsboven i Markus 16, 16-18. Det sier han, vi tar som var her. Og hvor færre vi evangelien, hvor færre vi glede på skapen enn? Tror vi det finnes ikke de bøyene fra Jesus? Ja, men han sier også, og hese tekjen skulle fylja tøymon som tryggva. Han sier ikke tikkun, eller særlig tikkun apostlunen, eller bæra tikkun apostlunen, eller bæra første 300 årene, eller nekka såret. Han sier tøymon som tryggva. Og så Jesus avmarska det slett ikke. Og til neste grunden for at det ikke passer at tegnene var reserveret for apostlene til at løgmenn som ikke var apostler gjør det også i underuteten, så som Stefanus og gjerningen av apostlene 6-8 og Filippus og gjerningen av apostlene 8-6. La oss lese til bare. Gjerningen av apostlene 6-8. Ja. Gjerninger av apostlene 6-8. Hette løgmenn, altså. 6-8. Og Stefan, fotler av trygg og kraft, gjør det mykjel under og kraftarverk mittlun falksins. Mykjel under, ikke bare pikkeløytil, mykjel under. Og han bare en løgmauer, en ungur kanskje, løgmauer. Og Filippus, jeg skriver 6-8 her til over 8-6, 17 her point. 8-6, gjerningen av apostlene 8-6, i Jesu navnet. Halleluja. Og folk vi øyne samleie gav gæter etter tøymen tingene som Filippus talaie, høyrande og suttjande kraftarverkene som han gjørte. Legg merke til, de gav gæter etter tøymen tingene som han talaie, ta i det hørte årene, hørte båskapen, men det så øyne kraftarverkene som han gjørte, det var det som gjørte til at de gav noen gæter. Ja, men God gav okna til her, og Jesus sier det. Færdig ut og præter ikke glede i bådskapen for kvarjenskapen ikke.
Han som tror og vil doktor skal være frelstur, og hese tekjen skulle fylja dem som tryggva. Lukas 16, kom du ikke her? Nei, Markus 16 var inne. Markus 16. Fra 15. Markus 16, 15. Og han sier vi tar færre tid inn i atlan heimen og præter ikke gledebådskapen for kvardenskapen ikke. Han og tror og vil doktor skal være frelstur, men han og tror ikke skal være heldantur. Og hese tekjen skulle fylja tøymen som tryggva. Og i navn og møyne skulle de kaste ut djevlar, de skulle tala av nødjon tungun, de skulle teka opp høggarmar, og de drekje nekka deilig ting, de skal ikke seka de. De skulle leggja hendur av de sjuku, og de skulle koma fyrir seg. Halleluja. Vers 9, så søyan etter at Herren hei tala vi tøyr, vera møttigen opp inn i himen, og settest vi høyre hånd gods, og tar færu ut, og prætika av allar stegir, Herren virkande vittøymon, og stedfestande åre vid tegnun fylgjande. Amen. Sannløgjen at det var rokna som en sjåfylgja, at apostlaner høttu andlige gavnar. Orsaka av torra tænastu, men at hetta i grunden var givet ödlum kristnun av Jesus vi andanen. Det givet øynun og kvarjun, særlig at tøymen som færre ut, tøymen som lytner og færre ut og prætika. Det heter en pastor av tøy, legg merke til han sendte der ut av prætika, og så sier han som tror over doktor skal være frelster og så videre, og så sier han hese tekjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Det vil si at det heter fylgje, det her i fylgje vitt der, så hver som du først ut vi gledebådskapen. Det vil si at det kan ikke og øyer ikke at røyvast lest fra gledebådskapen. Men han som prætikar, han øyer at tryggve som ting ned, og være åpen for tøy, god, begge vil og kan og innskjer, stedfesta til året som vi prætika, vi tegnon og undrun fylgjande. Lukka som det hendte her. Lukka som er suttje ut i søkken gjerningar apostlana. Og jeg høyre det øystene. Man høyre det øystene at det hender særlig ut i her som man kan sige fronteren her som tar færre ut ved gledebådskapen. Jeg hørte en tag i 2000 og jeg var ikke cirka 2020 at det har vært en haupur av mannen ur heimansjøvne. Tar var færne til et høytningaland her som heimansjøvne virkar på en annan matta og tar et hilde møter her ved her enn Aviko. Og her var nei. Jeg var ikke hva det var, India, Afrika, okkur fatak land. Og tar praktiserar slett ikke nøygavn eller nekka som helst. Du var troende slett ikke på at her, men ok, tar du snakka om god at han er allmektig og tar du lyser okkur ur evangelien om er Jesus grødde i såret. Og at han har møtt så kommer folk til der her og innskje at tar skulle be for dem. Og det var ikke bare ein og tvei, men ein rettje av feltje, altså. Kunne du ikke be for dere? Til enda god som du prætika. Vi har bruk for hjelp. Vi er nei, vi er sjuk, blind og alt mulig der. Be nu for dere. Og det gjør det da så. Jeg ser tro på henne i heimansjøvne. Og man nu helst ikke for å nevne nøvn at han har. Om du kjenst vitt at det vet ikke, men det hendte så. Mer fortalt av fløyre enn øynene, eller ja. At det ble bare nesten alt grøtt som det var for, ja. Så her bøyna vi inn på standande felt, til at de kom så i øynfall der trygg, og han sier om tar som bau, tro oss ned ikke, så stedfeste god sjálvur, vi er grøa, ikke bare øyn, men fløyre, at hesen bådskaper som tar med hver prætik av her, visselig sannløgjen. Og god, okkara god hin øyne sanne livande god, og som beg kan og kunde og gjer, virkar, og han grøtte. Halleluja. Ja. Myta nummer 4 at nøygavnar fotlo bostur etter at sust i apostlen
till Johannes och Patmos döje. Myta nummer 4, att någavna fotlo borstor, efter att sist aposteln Johannes och Patmos döje. Alltså hvis man nu huxar om att här östne bara alltså rent logiskt. Vi tar evangelierna. Jesus teker sig 12 lärersvånar och han lärer höj hur det skulle virka vid trygg att omtar tryggvisen i hjärta och inte ivast och se av detta träge eller detta fjallet vere till att kasta rikt upp och kasta i havet och så vidare. Alltså ska det vara. Tar spurt och han kunde förbanna att här fiketräd som inte bär frukt. Och han lärde det hur han gör det. Han lärde tøys. Og så synes jeg vi bare døme at han døme hvordan tar virka og hvordan sammen med Jesus. Og så at han har Jesus vært til himmel, så gav han tøymen til som han heier, som heilig andas kraft. Og så leser jeg gjerninger av apostlene tar gjøre alt det samme. Og så synes jeg at en tar løykmenn gjør det samme. Og så synes jeg at det på lyftet som Jesus gav, hese tesjen skulle fylle tøymen som tryggva. Og etter en pastor av misjonsbonen. Og så blekk av et alt i skrell. Hvert hånden det for nekka? Altså, hver hava som folk høtte? Jeg vet ikke. At da ville angan parst eller lot hava vi, oi. Det hadde så godt spottelig, hadde det avnokta Guds kraft, og bare gjøre det høyla til bare, jeg vet ikke hvert. Ta røyna møst og måla pukk, gjør noen mening. Jeg bleka det for båret, altså. Og ikke du har skilja sundur. Og skilja det rett. Faktisk, jeg sier det til at hese tingen her har vi hukset om og i Aravus. Jeg hukset om at i Arav beie og i 15, men så òsni 8, 2003, 4, 5, 6, 6, 8 hukset jeg nekk om at her og les bøker og kjenne til at her. Og det brenner ui mer òsni at djeva öllum tom kristnu. Altså at her sier, ja, men jeg ikke pinse. Hva søren gjør det? Pinsan ikke øyna rett på nekka som helst. Du kristen, så hever du en bøybel, og til bøyene, til manualeren fra tunnen herre og frelsere. Trykk bøybelene, og fylg henne. Halleluja. Ja, hekk. Myta nummer 4, at nøygavna fotlo bort etter søste apostelen Johannes og Patmos døy. Han døy år 96. Ta enda nøygavna, sier døy. Hva sier skriften? Men hva sier skriften? At andlige gavnar halda ikkje opp hært fyrr enn det som fullkomme komme. 4 Korinter 13:20. Som skriften lyser neivare som ta i vidt suttja anlit til anlits, og kjenna enn ta som òsne kjentur, eller videre kjent. Dette kan lesa 4 Korinter 13. 4 Korinter 13. Og Jesu navnet. Herren salva meg, og Herren salve øyren av hver 1000 lustar, og som vil høyra og læra sannløytan. Jeg altså sannført om det som pratik ikke sannløyden, annars vil jeg ikke pratik, annars vil jeg ikke pratika det. Hikk, 4 Korinter 13, vi må lesa fra vers 8. Vel vil svuikur aldri, og a svuitja til halda pæt, til at tvørra, man kan også si tvørra, feileth not. Vel vil svuikur aldri, men hverst har vært seg profetier, de skulle svuitja, det er tvørra, halda pæt, stekka. Hverst har vært tungur, de skulle halda pæt. Hverst har vært seg kunnløyge, han skal kvarva bort, ok, dette skal øyna for, nøygavner skal øyna for halda pæt, men velvild heldur ongan til pæt, det er altså sannur kærløyge stekkar ongan til. Men nøygavner heva sinna tui, ja, når endar hun så? Når endar så nøygavner? Ja, leta kun så finne det av tui. Vers 9. Tui vi skina i pastun, og vi profeterer i pastun. Så sier han, men ta i te som fullkomme komme, ta skal te som i pastun vil tidsi av. Det vil sija, at det skal komme noe som fullkomme.
Og ta skal det som i parsten være tidsi av. Til å si, og han sier her i vers 9, vi skiner i parsten og profeterer i parsten. Til å si at det profeterer og få tungur og tøying, oppenberingar og alt det her, det skal få sin enda, øynafyr. Det skal være tidsi av. Ta i det som folk kommer kommet. Men, lad oss lese videre. Det så ta i Bibelen vil samla, eller det noe annet? Det må vi altså helt ærlig finne det av. Så sier han her i vers 11, ta i var baden, tala jeg som baden, skilt jeg som baden, hugsa jeg som baden. Men ta i gjørdes mevor, lei jeg av vanslige luter. Til at nu sutja vi og gjør nok glær, skumligane. Og ta glære, hva ta glære, som vi tidser i jøkken, som vi sutja skumligane i jøkken, ta glære en spegel, og Jakobs brev i 8 tåsar til at skåa sitt anlitskap og en glære. Og ta glære til spegel, som sier sannlagan til Guds ord. Så han tåsar her at ikke være en løyen høyrare, men en gløymen høyrare, som ikke gjør verset, som ikke aktar året. Vi skulle høyra og akta. Til hever vi etter glære gjør. Glære en spegel. Glære et glas. Og skoj glær. Til nu sutja vi gjøgne klær, skumligane, men ta anlit til anlits. Nu kjenner jeg pastvis, men ta skal jeg kjenne enn ta som òsne kjentur. Ta jeg at Bibelen samla, og det finnes alle de kanoniske bøkene her, vi kommet her til at vi sutja anlit til anlits, vi kommet her til nu at vi kjenner så vel som vi selv kjent, eller ikke. Til spurningen. Til den brennende spurningen. Jeg halde ikke, det faktisk viser ut at vi ikke gjør det, kjenna lykka vel som vi selv kjent, tror jeg at man skal alltid spyrja skriftene. Hva sier skriften? Altså spurningen halda nøygavner og pæt, ta i skriften alle komen, og apostlene alle deir, skriften samla, eller halda nøygavner og pæt, ta i vid sutja Jesus, og ta i kyrkjetøyen lio, ta i opprørsen hent, bortskyldingen hent, og vi standa anlitt til anlitt framfor Jesus. At anlitt til anlitt, hva det for nekka? For han sier her, men ta anlitt til anlitt. Nu sutja vi til jøvna klær skumligane, og ta anlitt til anlitt. Hva det til ta? Jo, han snakkar om en avsatt tøy, her som det som i pastor skal ha tidsi av. Og at hva det som pastor? Jo, profeteringar, oppenberingar, og ja, man kan si nøygavnar til at 4 Korint 13 i middelen 4 Korint 12 og 14. 4 Korint 12 handlar om nøygavnar, og 4 Korint 14 handlar òslig om nøygavnar. Så kommer kapittel 13 her i middelen, og han byrjar kapittel 13 ved å si at det taler vi tungt om manna og ønkla, og her vi ikke velvilt, i våren som ljøvmande messing, eller klinkande glimskal. Så han byrjar ved å tala at nevne til tala av tungt om manna og ønkla. Ønkla her egentlig han sier bare til tungotalene her. Men hikk, vers 12 atter, til at nu sutja vi og gjøkna glær skumligane, men ta anlitt til anlitts. Nu kjenner jeg pastvis, men ta skal jeg kjenne, enn ta som, eller just så som, òsne i kjentur. Hva det som kjenner det? Som i kjentur av kvarjon, av gode. Så vel skal han kjenne, lukka så vel som god kjenner han til å si ungen lønder pastor etter, ungen lønder mal, alt oppenberet, alt klart, og så skal man skilja det. Når hender det? Jo, det viser ut i, at det hender til vi sutja Jesus anlitt til anlitt.
Til 1. Johannes brev 3, vers 2 sier så. 1. Johannes brev 3, vers 2. Så at man skal alltid leta Guds ord opp i Guds ord. Nu sværer vi til sin spurningen vi tar spurt, nær falla nøygavnar borstu, vi sværer honom vi Guds ord. Kvært mer skjer at her er ikke anlitt til anlitts. At det er støtt med at her nærvær det i 1996. Jeg nesten brende ut av sin spurningen, altså. Jeg var ordentlig anfekt av sånn. Nu har vi totalan fri fyrsen. Jeg vet hvordan det er. Og jeg kan, det er mye frøye. Jeg sitter her i kveld og forteller dette. Hikk? 1. Johannes brev 3:2. Hatt elskau. Nu er vi sinner Guds, og ta byrstes ikke enn hva vi skulle være. Men vi vita at da han byrstest, skulle vi være honom lydger, til at vi skulle søtja han som han er. Det er anlitt til anlitt. Søtja han som han er. Ta skulle vi være honom lydger. Ja, men han hever at han kunnløyga. Han, til honom er ongen pastor myskur, ongen avvist, ongen avvita. Og ta han byrstest, skulle vi være honom lydger. Det vil sige, ryse opp, være i opprørsna likame, og være klatter vid dult. Ta skulle være honom lydger, tror jeg vi skulle søtja han som han er. Til ta, vi søtja anlitt til anlitt. Sagt du. Hvis vi får atter til 4:13-12, til nu søtja vi til jøkna klær, skumliane, men ta anlitt til anlitt. Nu kjenner jeg partvis, men ta skal jeg kjenne, enn ta som òsne kjentur av gode. Ta skal jeg sjálfur kjenne og vita alt. Ja. Halleluja. Så trygg vi tog, og lære til, og bøye til, og holde fast ved til, at det hender, ta jeg vi sånn Jesus Krist, anlitt til anlitt, ta feller til bostur. Det vil si at Jesus stod opp i Olivenfjallen og for til himmels, og hans lærersvåner, hans apostler var her, han sendte tar ut av prætika, og han gjev dem missionsbøyen, og han sier, hese teksten skulle fylja ta dem som tryggva. Og Jesus skal komme atter, han sier, han kommer å støya nyer av Olivenfjallen til han kommer atter. Det vil si fra hans bostefer, inntil han kommer atter, alle disse tingene og i funksjon, men jeg vil gjeva andmelaren, jeg vil gjeva dem en åkt. Jeg sjálvande og i frumkyrkjene, ta i bare hadde ganske åkt brev til Paulus, eller ganske hadde lyd og åndsje av skriftene, ta i teg sauna oss saman, hva skulle det gjøre? Jo, teg kunne synsja, og var det flere her som hadde tungetal, og onker kunne tøya, så kunne onker gjøre en bådskap i tungen, og det kunne tøyast, og det kunne okka, og så sånn oppbyggja og formena kyrkjelig, eller kyrkjena. Jeg tykker at i frumkyrkjene var nøygavnar mer framtrakkande og mer kanskje viktigare, spalt og en viktigare lot, enn tar vi nu kunne hava Guds ord alt samla og alt plenta og vel tort i første King James. Og kunne lese her og skilja alt og så videre. Eller du varst hava alt Guds ord her tjåkon. Sjåan de vidt bedre fire. Vi kunne være til i den føren, hadde vi så lise ui henne. Og finnes oppmeringer ur henne. Men det er det som vi drar nagt få her kvalt. Men jeg tror vi tog allika vel sjåvande at til det som er lærere, til det som sier at sjålt om vi tar skriften her, så kunne disse tingene er jo her, og tar av funksjon kanskje er løsende arvelse, men God kan tala,
ganska mer personliga till att människa tess personliga vidskifter. Tar man ber om lifebinding och tar man ber om tar man söker god om lifebinding och svär in i ens egna trobolagar och flötcher och så vidare. Att ta kan god bruka en annan bror som tar fär en halsan eller ein ganska samkommande färden att hunko och en annan tojer och det kommer fram som en båskapor som till ett människa som har bruk för hjälp. En personlig vidskifter. Och till det som är trygg till det som är void att till sålet att det fungerar i det. Ja. Halleluja. Så att nøygavene halda fram, og i tjøkenen kyrkjetøyarbile, inntil Jesu at det kommer, fra tøy at Jesus fører opp av olivenfjallen, inntil han støyer nyratter av olivenfjallet. Altså, jeg sutja anlit til anlits, og i 4:13-12 verser, tar vi sutja Jesus og i okkara opprørsnar likame, og være honom lujtjer, vi sutja ikke han og vi ikke hånd lujtjer og suttjan, for vi opprysning, vi tåler ikke suttjan atlandsra dård. Ta kjenna vi sjåvan til øysene enn ta som vi øysene kjent, til å sija, her var fullkomna kunnløyga om allting, og alle løyndardomar borster. Spurningur, till oss det som är kommit in till långt nu men vi vill att det är mer utförliga. Kvärt så rätta plåset och andliga gåvorna. Nu och i kanoniska böckerna lokajar och kyrkan skipa. Jo. Vidare sänder ut av båda glädjebåskapen som Guds år och att lära att de som tar emot det tog att ge ödlenloten ans kvärt som helst och Jesus bejakon. Det säger Jesus i Matteus 28:19-20. Och Guds ord säger att vi skulle röjna allting och hålla fast vid det som är gott. Det vill säga vi vill inte nöjgaven. Så skulle självande ha nek tryggvande ha så ett förbehåll eller ha en fyrevära till världen för nöjgaven till det vill inte att det ska täcka Guds ord av räge och till pura rätt inte ska täcka Guds ord av räge inte Tog kommer att hålla oss till att vi skulle röjna allting det ska prövas förstå ett ord eller en tung eller profeti eller en bådskap från en kristen bror och det är inte djävulet här några mening det är inte sidan några ja så kan du skriva att han för öre eller gömma det eller fast att ni skriva så gömmer du det men take det är service out du men inte avskriva det likaväl inte avskriva det likaväl toj vi måste färra till förra test jag vet att det kan födas det är inte tungt för näkton öron det är så intensivt det är så akkurat som krävjande vad är det för näka och själva som man är väl i nois när tänker någon okej förra Thessalonikerbrev 5 från Nujjan släcke inte andan säger han här släcke inte andan så säger han vanmäti inte profeteringar släcke inte andan inte och ösne tar vi läsa här 4:12 och 14 han säger där Victor att förbjau inte att tala vid tungon då var han så anmänning här att han skulle göra det vid skille och det ska vara ögon och ögon inte allir sen och ögon efter ögon och i kyrkeligen ska det tojast för att annars skulle få uppbygging av det så vidare att det ska brukas rätt vanmäti inte profeteringar inte vanmäta det inte sådär ner på det inte vräka det det kan vara god vill tala till dig och du bruk för dig vanmäti inte profeteringar så säger han på att han
røyn i allting, halde fast vid det som gott. Det vil si, prøv det, røyn det. Sjående, det blir til å få et år som ikke av gode, at det er en svigerprofeter, eller det er ikke av gode, så lett du ta færa. Det vil si at du røyner det. Du lett det hava sånne røyndar tog, eller sånne røynslo, og var det ikke, ja, så lett det bare perle av. Lett det så bare perle av. Men så sier han, halde fast vid det som godt. Og da han sier godt, så kommer vi også si det som rett, det som ekta. Det vil si, solta fra, finne det av oss en ting om her, og hold fast vid det som godt. Sløsk ikke andan, vann mitt ikke profeteringar, røyn i allting, halde fast vid det som godt. Halleluja. Så det et annet. Det av føreskon øyde da, avbyrging. Det det enske ordet accountability. At halda folk og halda profeter hva skal vi si, til råkenskap et eller annet vårt. Vi leser her i 4 Korinth 14:29 at 4 Korinth 14:29 det så i 22:30 Lät profeterna tala 2 eller 3 og lät hinar døma. Det vil si lät er tala 2 eller 3, ikke 5 av en møte. Ok, her er onkel profeter, tar hava en bådskap. Lät er tala 2 eller 3. För över till det samman. Nu har trutcher tala, nu talar ångena trätt. Och så säger han, lät hinnar döma, till sig döma om ett här, röjna det, till sig finnas det ett som inte är rätt och äkta, till sig att det hankar också samman vid som är lös och Janne, är röjna allting, till sig pröva det av, döma om det, och hur dömer man om det? Vid skrifterna. Sjálvande vid skrifterna. Att det skal harmonera vid skrifterna. Det skal ikke læra møte skrifterna. Hvor det kanoniske bøkene kortar ur skrifterna, eller hvor det kommer ur skrifterna? Tror jeg til læra ting som møtstruja resten av skrifterna. Til læra ørvise lærer og bøgnløs møtsatta lærer. Til læra gant og sjálvmord. Minns hver at de apokryfiske bøkene hva sier kanoniske jeg måtte apokryfiske de apokryfiske bøkene vrekka årsak av at det lærer ikke det ikke som lærer som resten av skriftene tog det vrekka og på samme måte vi nøygav noen tar det fungerer så skal man ha tungene midt i munnen man skal ikke missa sans og samling, man skal ikke missa sunna fornuft, men døma om hese tingene. Det er det som det merker er døma, det er døma om. Spurningur, hva gagna antlige gavernar? Hva gagna antlige gavernar? Jo, vi hitje i Guds år, 4 Korinth 14, vers 3, men han som profeterar, talar fyrir mannen til oppbyggingar og formeningar og okkanar. Oppbyggingar, formeningar og okkanar. Så det til andlige uttøy at profetera ta talar til, eller ta tjener til oppbyggingar, formeningar og okkanar. Og hese tingene og sjálvande talar du Guds ord. Men så det vi først at du blir inspireret og du i bådskapen lukka som ryser opp du blir inspireret og ganske mye du taler og ting som du sier først du hører deg, du kjenner deg av deg og de i teksten eller de parter av bådskapen men du blir inspireret til å si at ganske vi tar møgnøyden du taler til eller ut i bådskapen du talar og tar fyrir ut og ut i talen eller videon eller inslagen eller hva det enn og til inspirera og til fra andan just her til at det kommer fram god vilde da og til til oppbyggingar, formeningar og okkanar
Jeg tror vi såleis fungerar det her vi at profetera så som fungerar det her. Kanskje og i møyra leie nu tar vi hava skriftene og å standa av skriftene møyra enn hva de kanskje gjør det ta, så jeg vil hava alt Nya testamentet. Men hitt ikke avtidget til det som møyne. Heile anden kan tala til øyn og gjeva en båskap personlig til en annan. Fær her og tåsar vi enda mannen her. Til dømes, takk av døme. Det var i 1900 og jeg vet ikke om det var 20 eller 50 at en medvur av skala som tryggvande. Det var godt vever, det var en sommer der, og han nere i bønnen, og han velter eller grever, og et her sitter epler nyer, og han ser en mann i Søltafyren. Dette har vi hørt. Og Guds ande som bare tala til han, sier han, fer i utlanda mannen, nesten medveren har bruk for det, til vittna for seg, og løyan til frelse, han klarer. Hvis medveren fer om han i fjøren, han setter seg på at, og rør i fjøren, og fer nian til henda mannen som òsni arbeid i bønnen, og spyr han om han var søkjande, om han var søkjande, altså. Og det var han. Han var kattlavur, og mantla i omkring til å løya seg, og han kunde, som var sendt på Guds, løye henda mannen, gjøkne evangeliet til personliga trygg, og takk mot Jesus Kristi, og ble frelst her nere i bønnen. Så altså såløsner kan, og hva det her? Ja, men hatt han ikke arves i enn ta i Filippus hørte i andan sia, så han av vagnen her, fer og hatt jeg trettast vagnen her. Og han får rennande, og akkurat ta seg at han er etiopisk hirmævren og les Isaias profet, og han kunne løye han til trygg, og gjøkken det som han les. Så sånn er det ikke tingen her. Halleluja. Hva galt andlige gaven er? Jo, også i 4:1 du stender at til mig alle profeterer øyn etter øynon, at alle mig læra, og alle mig være ukkair. Det ukkar. Og hva galt andlige gaven er? Jo, tegnene som Jesus gav, de stedfesta året. Vi lauser til Johanne, lett meg bare lese datter. Markus 16:20. Markus 16:20. Og tar for ut og prætika av alle steder, Herren virkande vid tøymon, og stedfestande året vid tegnum fylgjande. Herren stedfest i året vid tegnum fylgjande. Tegnene fylltu prætikanene. Halleluja. Og vi har langt lyst at folk gjeva gætur etter gledebådskapen, ta i teg her til øysene suttja kraftarversk. Gjerninger apostlene 8:6. Det var Filippus. Gjerninger apostlene 8:6. Og folk vi øyne samlige gav gætur etter tøymon tingene som Filippus tala i, høyrande og suttjande kraftarversene som han gjør det. Og det her, som jeg nok har sagt, at tegnene og given som en pastor av pakkan. Det høyrer til, det er kraften i evangelium, det er hele anden som for vi okkon tar vi færre ut. Tøy hendes og tingene særlige, skjønlige og kanskje særlige negv, ut av missionsmarskene. Her som det ikke var hørst, her som vi koma, og det høyrer kanskje for fyrst og fyr. Her er Guds ande særlig nær, og her er det kanskje et ampo i Guds hånd, og en særlig hatt, så sånn god vil stedfeste året. Men vi kan også si at her i Vesterheimen, her som det er en øylig avkristnan, og nudj atterlig føast, man kallar det millennials, altså at det født 2000 eller yngre, det er en øylig avkristnan, og kanskje ungdomar her i Vesterheimen kanskje er pura fremmed for kristendommen. Det vil si at først ut av gøtene og prata med deg, så kan God være lykka viljer
är stärfesta vittnesbörden och talarna om Jesus för tøymon som man är i svartaste Afrika. För stövan är egentligen den samma. Det må dösten switcha. Halleluja. Ja. Jag hade det att så gärna färra vid här på en tusen har vi fyra att ta färd in hitche in och i Naiganar och 4:12 och lära om det här mer utförliga. Kvar Naigav ser och hur flockast och hur fungerar och så gärna. Vi tar nu toss ju en timme och vi har lagt grund där. Jag hade vi stäcka här så kommer vi fortsätta en ärfyr. Och Jesu namn. Halleluja. Herre, tack för dessa stund. Tack för ditt år. Tack för dina kraft, Herre. Tack för att året du gavst oss till att lära oss en ösning på dessa ting. Och vi söker att vad är det här att vi skulle söka anlit till anlits? Vad är mest det? Och då skulle vi känna lika väl som vi själva är känt. Jo, det har vi söka till anlit till anlits och i upprörsna lika med. Ta skulle vi känna och ta känna vi lika väl som vi själva är känt till fullnär. Halleluja. Så ta stäcka nöjgavnar men nu och Jesu tog och kyrkjetogene det lika nej och till för okkon vi som färra och de som färra ut vi båskapen och kvar det en färra höjtningar lanton eller östen här i färgen som östen höjtningar gäng där att to är lika viljor och kanst och vi öja lyft det så tecken skulle fylla att han som tryckva vi tryckva att hoj hade och vanta till att söka till och jag sätter själv för oss nu att ha man fel och lojen och ber till ett år fram och praktikar till Herre Jesus så stärfäster du året vi tecknen som fylltja som stärfäster till att du är livande att du särst människan personliga att du kan grupa in och gröa dig och lösa dig och hjälpa dem som en pastor av tog att de ösne täcka vid Herre Jesus till en fullgjörda verske som ett fullgjort verk bär till andra sal och likam. Sjåvant det viktigaste av till det som vi färra vi till en krossar dig och krossen för alla hans synder för synder kvar så ens personliga att det tar emot det här och vara frälst men som ösnen Jesaja tror jag så säger att vi sa den tonen och jag vet halsebåt eller finker vid halsebåt och till det här som du kan skrupa in i och just man kan ha det att du gröjer människor löser ösnen från ting som har bundet dig på brännevån och stoffer och andra ting människor kunde vara sett fullständiga och i fralse som man inte annan kunde ganska inte till avvänjning och psykolog och i 200 timmar men till ordnat att vi ett knips här vi tar vid ändrefödd så brottna alla luncher av och vi vill lost men det kräver oss inte att vi fylltja där täcka krossen upp och fylltja där och vara fyllt för alla andans kraft och gänga fram och tjänast och tjänat här halleluja vi det man signa kvann och ein som har lust av kvalt og styrk til folk å ganga fram og halde ut inntil du kommer atter og Jesu navn. Amen.